God morgen. Jeg vet ikke om Guro har sagt god morgen før hun begynte på jobb, eller etter hun var ferdig på jobb, eller hva det er for noe. Men jeg sier god morgen igjen, ja. Nå skal jeg lage litt frokost til oss. Den uka her skal vi være pesketarianere, noe som vil si at vi skal fortsette sånn som forrige uke. Vi skal ikke spise kjøtt eller noe sånt, men vi kan spise fisk og skalldyr. Så det skal vi få til denne uka her. Så nå skal jeg lage litt frokost. Jeg tror jeg skal sette på ovnen. Jeg tenkte jeg skulle lage eggerøre, men jeg har litt lyst til å steke ett rundstykke, så vi får et halvt rundstykke hver under eggerøra. Og så skal jeg skjære opp litt sukkererter og litt paprika, mens jeg venter på at maten skal, holdt jeg på å si, ovnen må bli varm, for jeg vil steke rundstykkene før jeg begynner å steke eggerøra, for ellers så blir jo eggerøra kald før rundstykkene er ferdig. Men jeg tenkte at jeg skulle rydde i kjøleskapet, fordi at det er en stund siden jeg har blitt gjort. Og nå er det antageligvis ting vi kan kaste, sånn som denne åpne yoghurten. No thank you. Hva er dette for noe da? Jeg vet ikke hva. Hvis ikke dette er helt feil, så fikk vi den her i en eller annen boks. Vi har også et sånt syltetøy som det her som vi har fått i en boks. Så det setter jeg sammen. Og så har vi... Det her er jo, som dere vet, noe av det beste jeg vet. Jeg skal innrømme at jeg spiste et par teskjer av den her i går, for jeg ble litt sånn, hvor mye var klokka? Klokka var vel rundt 12. Jeg hadde redigert ferdig vloggen, jeg skulle egentlig gå og legge meg, og så ble jeg sånn der, jeg har lyst på et eller annet. Så egentlig så satte jeg på ovnen for å steke meg rundstykket og spise det, men så ble jeg sånn, nei, klokka er 12, du skal ikke spise så sent. Jeg skal egentlig ikke spise senere enn 2 timer før jeg skal legge meg, men det var liksom sånn typisk sånn tidspunkt der jeg blir sånn der, jeg har lyst på et eller annet. Men så klarte jeg det. Jeg gikk og skrudde ovnen igjen, og så tok jeg heller da 2 teskjeer av det der greiene der. Og så tenkte jeg at flink, Pia, flink. Egentlig skulle jeg latt være å spise det heller, men jeg synes det kanskje var bedre å ta at jeg tok det enn å steke meg et rundstykke klokka 12 om natta. Så improvements. Vi har også en dipsaus fra McDonald's, som jeg helt ærlig ikke vet hvor lenge den har ligget der, så den kaster jeg. Vi har en haug med hvitløk, det kan vi beholde. Nå kommer Guro, hva er dette her? Vi har en sånn. Jeg vet ikke hvor den kommer fra, men... Eller han kommer fra Søstrene Grene, jeg bare vet ikke når vi kjøpte den. Det var vel egentlig tingen. Så har vi et par sjalottløker som virker ok, så jeg legger dem i døra. Dadler. De her må vi må lage en bakevideo til jul med, der vi bruker dadler. Og der kommer Guro og bærer seg her tydeligvis. Hello! Så har vi også fiken. Guro, hva spiser vi fiken til? Hvorfor har vi fiken til baken? Kjekt! Herregud, det er dyrt med fisk. Ok. For 4 laksefiléer så betalte jeg 130 kroner. Se her, det her er issue mitt. Hvis de vil at folk skal spise sunt, så må de slutte at... Altså, sunne ting koster jo... Skjorta. Ja. Vi har også den sushi... sånn sushi chili mayonnaise. Den her må vi få prøvd, Guro. Hva er det du egentlig holder på med? Jeg rydder i kjøleskapet. Ja, men du tror ikke det trengs? Jo, jeg bare... Jeg skjønte ikke helt hvorfor du stod og snakket til kamera med... Nei, jeg bare tenkte jeg skulle ta med dem på turen jeg da, siden jeg hadde ikke noe bedre å gjøre. Nei. Har du noe frokost? For jeg holder på å sulte. Jeg holder på nå. Da har jeg fått gått gjennom døra. Det var ikke så ille der. Og så får vi ta... Ja, vel. Vi har fått pakker fra eBay i dag. Oh my god, er det den? Har du bestilt det? Ja. Jeg har bestilt den her. Jeg vet ikke om den passer enda, det får vi se. Men det her er i hvert fall da... Det står ikke størrelsen på, men jeg tror jeg har bestilt 2 forskjellige, hvis ikke jeg tar helt feil. Men jeg bestilte en i en større størrelse enn den andre, ellers så bestalte... Ja, men det er sånn jeg har gjort også. Og så har jeg bestilt den her. Den var utrolig fin mønster du valgte. Så jeg håper i hvert fall en av dem passer. Og så har jeg... Skal du ha med den på julaften?
Ikke sånn, sånn pynt. Å nei. Nei, er det det? Jeg hadde tenkt å ha meg mint på julaften, som når vi skal spise middag, liksom. Hva er det? I'm not sure. Let me check. Det ser ut som en julegreie, men... Something Christmassy. Ja, det skulle være et sånn forkle som skulle passe til både voksne og barn. Jeg vet ikke helt det. Ja, det passer jo deg da. Jo, men... Ja, ja. Ja, skal du finne at jeg åpner min da? Ja. Jeg trodde ikke du hadde fått bestilt deg sånn kjole, jeg skjønner. Jo da, jeg bestilte noen dager etter deg. Ja, så du bestilte etter at vi snakket om det? Mhm. Jeg fikk begge mine i... Ja, for du har bestilt samme kjole, men i to forskjellige størrelser. Ja, hadde ikke du det? Nei. Å, nei! Jeg har bestilt... med nisselur på. Så det her regner jeg med at det er den mindre størrelsen. Den så ut som man kunne passe den, altså. Og så har vi den større størrelsen. Cool, cool! Frokosten er ferdig. Her er det bare et halvt rundstykke med eggerøret oppå, som jeg bare lagde av egg og pepper. Jeg hadde ikke noe melk oppi eller noe sånt nå. Og så har jeg bare skjært opp paprika og tomater som jeg skal ha ved siden av, og Guro får sukkererter og tomater ved siden av. Se her. 34,90 for to laksefiléer. Ja, men da passer du også. Betalte såpass mye for dine. Ja. Ja, men... Men vis opp den andre. 40% på alt fra Findus. Da blir det mye bra fisk der denne uka. Ja, jeg og Guro. Vi skal kjøpe i hvert fall de der. Fish and Crisp. De er utrolig gode. Nå sitter vi egentlig bare og går gjennom all reklamen for å rive ut som vi har gjort med den her. Det her er jo det beste med alle mandagene. Så river vi ut tilbudet som vi har lyst til å benytte oss av, så vi vet hvilke butikker vi skal i. Vi driver nå og forbereder middagen i kveld. Farmor og det kommer jo på middag. Så vi skal ha laks og potetstappe og agurksalat. Dette er bestefar sin agurksalat. Det er så godt, det. Det er så godt. Guro har da blitt full on Christmas. Yep. Så nå driver hun bare da og skreller agurken. Når du skal lage agurksalat, så er det veldig enkelt å bare bruke sånn... Men bare ta også, fordi at du mister mye agurken hvis du skreller med den her, så du må bare være forsiktig. Ja, og så er det veldig kjapt og enkelt da å bare skjære opp agurk sånn her. Du kan selvfølgelig skjære på agurk sånn her ellers, og du trenger ikke bare til agurksalat, men hvis du skal ha agurkskiver, så er det her veldig greit og enkelt. Vi trenger jo mer enn det. Jeg tror vi skal ta hele, altså. Vi har til å ta fire stykker. Ja, for jeg vet kjæresten om å ta med seg noe av agurken fra i går. Nei, ikke agurken. Fra gullerøttene, for vi kan rive et par gullerøtter også. Ja. Ja, det var vel litt rester igjen fra i går, var det ikke da? Av gullerøttene? Nei, av alt, egentlig. Av den ferdige maten. Jo, men ja, det ble litt bra, men jeg tror han skulle gi det til foreldrene sine. Ok. Er det på tide at vi lager en middag til han, mener? Ja. Jeg tror mamma var veldig fornøyd med dagen i går, da. Ja, det tror jeg også. Det er veldig... Det var jo hennes bursdag, så det var liksom veldig godt å se det. Sånn som hun ble veldig glad for gaven nå. Jeg tror vi skal ha to agurker da. Vi har vel noen sure agurker, sånn at hvis vi skulle gå tom for det her, så... Sånn! Og så skal vi ha over eddiken, eller eddingsblandingen, eller hva jeg skal kalle det. Ja, oppi her så har jeg 2 dl. Hold armen, handa i veien. Ja. Oppi her så har jeg 2 dl med eddik, 3 dl med vann. Så har jeg, så har jeg cirka, ja, 1,5 spiseskje med sukker, salt og pepper. Du må bare smake til. Noen liker eddiken kjempesterk. Og vi har...
brukt den eddiken her som er 7%. Ikke bruk den som er 35%. Da må du bruke mye, mye mindre. Sånn. Og nå skal det bare stå godgjøre seg til vi skal spise middag klokka 6. Og det blir jo en, ja, 5,5 timer eller noe. Har du stilt klokka? Nei, kjæresten gjorde det. Ok. Tid for lunsj, og i dag så går vi for mac and cheese. Vi driver og rydder her, så vi tenkte noe som gikk kjapt og enkelt, og på en måte lagde seg selv. Og det fant vi ut i det her. Så ikke noe kjøtt i noe heller, men vi skal fisk til middag i dag da. Guru har fått jobben med å skrelle poteter til middagen i kveld. Vi skal lage potetstappe. Den skjorta var utrolig fin. Ja, var det. Den var veldig stor. Dette er en M, liksom. Om prinsen du er rundt, så jeg får se, da. Eller vi får se. Det er så dårlig lys her. Vent da. Der. Ja, hvis det her er en M, så var den svær. Ja, det er en M. Men jeg tenker det at han skal sikkert ikke sitte helt inntil, tenker jeg. Nei, for han er jo veldig rett hodet, så det skal sikkert ikke være sånn tett inntil skjorte. Det er sikkert sånn at man skal liksom døtte opp i skjorta eller noe sånt. Nei, opp i buksa. Ja. Men det er ikke jeg komfortabel med. Jeg er ikke komfortabel med å... Nei, nei, men jeg synes han... Jeg synes han var veldig fin, jeg. Ja. Jeg synes det er litt morsomt at du har blitt så glad i å gå med skjorter. Ok. Ja, når har du noen gang gitt med skjorter før, da? Det er jo et godt spørsmål. Men da får jeg slutte å vlogge og hjelpe deg med potetene. Da er middagen straks klar. Vi har agurksalaten vi lagde, så har vi hjemmelagd potetstappe av mandelpotet. Litt lett rømme. Driver Pia og... Gullerot. Det her, jeg har bakt dessert i dag siden vi har besøk. Så lager jeg kanelsnurrekake. Og fisken ligger og trekker oppi her. Det er da laksestykker. Ta-ta! Da sitter vi her. Nå har kjæresten nettopp dratt hjem. Vi har jo hatt han og farmor på middag i dag. Det var en suksess. Det ble veldig god middag. Godt med fisk. Jobb. Vi spiser jo fisk alt for sjelden. Selv om vi synes det er godt, så spiser vi det ikke ofte nok. Og så etter at farmor dro, så satte vi på en film, så vi har sett på Spy med Melissa McCarthy. Den er så bra! Den er veldig fin. Jeg digger hun. Jeg tror kanskje hun og Sandra Bullock er favoritt kvinnelige skuespilleren min. Helt klart. Fordi hun er... Ja da. Fordi hun er så genial i sånn humordelen. Liksom, den er så fin. Timingen, som det kalles, er veldig bra. Så nå sitter vi og planlegger dagen i morgen, for i morgen skal vi ha litt filmedag, og vi skal ut og handle litt, og ordne litt. Så da må vi planlegge det. Viktig å ha planen klar før man går og legger seg. En ting jeg er litt usikker faktisk på, om jeg har pratet om i en vlogg enda, er det at ikke nå til helgen, men neste helg, altså 18. fredag 18. november, så reiser jeg og kjæresten til København. Vi skal på en liten kjærestetur fra fredag til søndag. Gleder meg masse. De dagene så kommer ikke jeg til å være med på vloggen her hjemme, selvfølgelig, for jeg er ikke hjemme. Men jeg kommer til å prøve å få filmet litt i København, og kommer da til å savne. Ja, jeg kommer til å savne å vlogge egentlig, men jeg kommer til å prøve å få filmet litt i København, og så kommer jeg til å samle det og legge det ut som en samlet vlogg når jeg kommer hjem fra København. Jeg kommer til å vlogge. Pia kommer selvfølgelig til å vlogge her hjemme. Ja. Det er bare det at jeg får se hvor mye jeg får filmet. Fordi det er først og fremst en kjærestetur, og så lenge jeg er på tur sammen med kjæresten, da, så har jeg ikke lyst til å liksom fly rundt og skulle filme hele tiden. Men jeg skal se om jeg får filmet noe, selvfølgelig, for vi skal inn på Tivoli, på noen sånne julemarked-greier og sånn, og det er sikkert kjempeflott. Så selvfølgelig så kommer jeg til å ta med noe klipp igjen, men så derfor så kommer jeg til å samle det til en vlogg, som en sånn København-vlogg-type ting, som jeg legger ut ned en av de dagene etter at jeg kommer hjem, mest sannsynligvis på mandag. Kanskje mandag eller tirsdag. Da sier vi natta fra
Øysteins gate. Vi ses i morgen, og så får vi håpe... Får vi håpe? Det var ikke det jeg skulle si. Vi håper dere får en fin dag, var det jeg skulle si. Så snakkes vi i morgen. Natta!